Er det noe av den kulturen her i basket, eller? Ja, altså det er jo litt den her at rookie ja. Bærer alle baggene. Ja. Rookie samler inn ballene etterpå. Jeg tror ikke det, det har vært så lett å være rookie med Rodman og... Nei, altså det i USA så er det jo enda mer. Jeg husker treneren min, han spilte i NBA. Kenneth Webb heter han. Han treneren min i Tromsø. Han har spilt i NBA, spilte for Brooklyn Nets, og der, jeg tror han spilte en eller to sesonger. Vi snakker jo da, altså, det er jo før Jordan-tida da. Ja. 80-tallet en gang. Og da var han, det var det til alle, det var to, en eller to rookies, det var det sånn, ok, jeg skal ha donuts, kaffe og morgenavisa før hver trening i lockerroomen klokka da. Og da var det bare sånn, det må du stille med, hvis ikke så ja. Får du et helvete. Ja. Så du bare, du blir bare, ærlig, bare slaven til, ja. Jo, det blir jo litt sånn. Til de som er eldre på det. Jeg husker det også for sånn, når jeg kom opp på, hva faen blir det, over 10 år siden, ja. Da var det jo, begynte det liksom å bli litt, bedre da, men liksom 10 år før det også, ja. Da var det jo liksom helt ekstremt da, da var det nesten sånn at altså du det er jo en lagkamerat selv om han er 10-15 år yngre enn deg da, mm. Da var det nesten sånn at du ble pisset på i dusjen da, altså. Å være ja, bokstavlig talt ja. Og liksom han er slaven min da, mm. Og så har vi jo fortsatt junior greier nå da, ja. Og så er det jo kanskje, vi er kanskje litt for snille blant også da, men jeg tror liksom den der ekstreme biten at hvis det kommer opp to 18-åringer da, ja. Som er supertalenter, så skal ikke vi behandle dem som dritt liksom. Nei, men, så, det er greit nei, at de kan gå og... Det er forskjell på å være bare en sånn dritt og be en sånn, gå og ta baggen min. Stimme flasken min. Litt sånn her, det er en måte, jeg føler, sånn i førertida, at det var mer sånn en måte å bli, å integrere dem på et vis. Sånn, liksom at du er bra, du er her av en grunn, så ja. Det skjønner du at du er bra, men liksom det sosiale, i hierarkiet ja. På en måte, du skjønner at de er liksom... Det er noe med det også, du skal liksom... Hvis det har vært sånn før og før, så vil du aldri helt ta slutt, ja. Helt til noen slutter med det. Så det er jo så fortsatt liksom, sånn også, at du skal liksom ikke komme opp og være varm i trøya, og kanskje ta mest plass, og du skal liksom ta pøkka... Plukke pøkka etter trening, servere kaffe på bussen og, ja, ja. Og den liksom biten bare, der da. Ja, og det er jo sånne små ting. Det er ja. Ikke sånn at du skal ikke bli behandlet med som dritt. Liksom. Nei, og så kommer det, hvis det kommer en 18-åring foran deg i lunsjkøen da, så skal du stå der og... jeg skal ikke vente på han. Du har stått lengst bak i den køen en eller annen gang når du kommer på.